Kevin inne fra Solastranda. En vanvittig fin dag. Se på dette her, det er vår. Og jeg har endelig hatt min første tur barefoot. Og det er bare helt nydelig. Jeg har lyst til å snakke med deg i dag om dette med gjennombrudd. For det er jo sånn at det er jo det som mange ønsker. De ønsker dette gjennombruddet i livet sitt. Og hva er et gjennombrudd? Det som oss må forstå, det er at et gjennombrudd er når vi ser på livet på en helt annen måte. Fra at vi tenker at jeg ble forlatt, så endrer dette seg til at du forstår du har blitt satt fri. Et gjennombrudd er når du tror at du ikke kan få til noen som helst. Plutselig en dag så ser du at jeg kan få til det som er viktig. Jeg kan få til whatever, sant? Jeg kan få til, det er et gjennombrudd å forstå at du er verdt det, sant? Det er et gjennombrudd å forstå at du er unik. Det er et gjennombrudd å forstå at det finnes bare en av deg, sant? Så hvorfor skal du prøve å være noen andre når det finnes bare en av deg? Det er et gjennombrudd når du rett og slett ser livet på en helt annen måte. Og da endrer du følelsen. Og spørsmålet er jo da, hva er det som kan gjøre et gjennombrudd? Hva er det som er de viktigste ingrediensene til et gjennombrudd? Og da kaller vi det de tre S-ene. Det er tre S-er som er ekstremt viktige å forstå, og det er jo state, story og strategi. Det som er utfordringen vår, det er at de aller fleste av oss ser mest fokus på strategiene. Vi tenker at, ja, men jeg skal få gjennombruddet nå til våren, sant? Jeg skal gå ned i vekt. Gjennombruddet skal komme. Så du søker på internett etter strategier. Du melder deg på online-kurs for å lære strategier. Og internett er jo fullt med strategier på hvordan du skal gå ned i vekt, sant? Det er jo ikke så vanskelig, er det det? I prinsippet så er jo ikke det vanskelig. Men hvorfor er det da at det er så mange som ikke lykkes med det? Og det er jo der vi ser at det minst viktigste er nettopp strategiene. Det som er mer viktig, det er din story. Hva er det du forteller til deg selv, sant? Hvordan er det du prater til deg selv, sant? Du forteller til deg selv at du nettopp, sånn er du. Du lykkes ikke fordi du er oppvokst i en dysfunksjonell heim. Du er oppvokst med en far som gjorde ditt og datt. Du er oppvokst med, sant? Og de gjorde det mot deg, og partneren gjorde det, og han gikk ifra deg, og den var psykopat, og ditt og datt. Vi har en story, og det du skal vite er at storyen hindrer oss til gjennombrudd. Så det er mer viktigere å endre din story, change your story and you change your life. Så det er ekstremt viktig bare å bli bevisst på din story. Hva er det du forteller deg selv? Hva er det du tror om deg selv? For hvis du tror du får ikke det til, så får ikke du det til. Hvis du tror at du får det til, så får du det til. Det blir en selvoppfyllende profeti. Så det er ekstremt viktig å bli klar over din story. Hva er det du forteller til deg selv? Hva er det du forteller til andre? Det som er utfordringen i samfunnet vårt i dag, det er at du kan få en connection, du kan få en kjærlighet med en smertefull story. For når du har en smertefull story, så føler de andre seg forpliktet til å gi deg oppmerksomhet, til å gi deg kjærlighet. Så dette er viktig å forstå at noen ganger så er vår story er måten som vi får dekt våre behov på. Så du er nødt til å forstå at storyen din må endres. Du må skille deg fra storyen din, sant? Og gifte deg med sannheten. Og sannheten er det som setter oss fri. Sannheten er at du er ikke følelsene dine. Sannheten er at du er ikke tankene dine. Det er et gjennombrudd å forstå at du er ikke følelsene dine. Det er et gjennombrudd å forstå at du bestemmer tenkningen din. Det er et gjennombrudd å forstå at du rett og slett er ikke deprimert, men du gir depresjon. Det er et gjennombrudd å forstå at angst skjer ikke meg, men jeg gir angst. Det er gjennombrudd, og det er det som er så kult med livet, at det gjennombrudd, det gir vekst. Så den viktigste ingrediensen for å få et gjennombrudd er din state, din tilstand, som du emosjonelt, følelsesmessig lever i. Det er det viktigste av alt, for når du klarer å endre din tilstand, din emosjonelle tilstand, så vil du kunne se en annen story. Og du vil kunne se muligheten i stedet for begrensningene. Du starter å se glasset som halvfullt i stedet for halvtomt. Og det er da livet er magisk. Så det viktigste av de tre ingrediensene er rett og slett å endre din tilstand. Og hva er det jeg gjør nå? Er vi i en vinter, økonomisk vinter? Oh yes! Vi stengte jo ned for 1 år siden, og fortsatt er vi stengt.
den viktigste motoren for mine, til mine klienter var jo mine live foredrag, som var motoren til min 1-1 business. Og den motoren er jo shutta ned nå. Vi måtte jo avlyse foredraget som var på mandag i Kristiansand, sant? Og hva er det som skjer nå på torsdag i Bergen, det aner ikke vi. Så derfor så er det sånn at oss som er ressurssterke, oss vil alltid finne en vei. Og grunnen til det, vi ser en løsning, vi endrer storyen vi har, vi finner en ny strategi, vi lager en vei for at vi holder oss i en helt annen tilstand. Så hvis du tror du ikke kan få det til, så rop til deg selv, jeg tør, jeg vil og jeg skal få det til. Spring 45 minutter langs stranda her og si, jeg klarer det. Sant? Jeg blir sterkere og sterkere. Dag for dag så blir jeg sterkere og sterkere og bedre og bedre. Du setter deg opp i en tilstand som gjør at du nettopp, du finner en løsning på utfordringene dine. Og jeg skal gi deg mer knep i kveld på hvordan du kan sette deg opp i en ressurssterk tilstand. Så med det så ønsker jeg deg en strålende dag. Lev sterkt. Og aldri, aldri gi opp.